Nei, ikke finne gryr. En viktig jobb vil være det å være en trygghet for et menneske. Det er å utgjøre en forskjell i den jobben jeg gjør. Det som er viktig for meg i en jobb, er at barn og unge blir sett, hørt og forstått før det er for sent. I denne jobben så synes det ikke alltid med en gang, men den viten om at jeg på sikt har vært med å kanskje liksom nudge bort i noens liv på en måte som blir meningsfullt, da, eller som gir en bedre retning, det er viktig for meg. Det er når jeg opplever mestring. Når jeg ser at ungdommene og jeg egentlig mester samtidig. Det er episk. Det er jo ungdom vi jobber med, og for meg er det veldig meningsfullt å gjøre det jeg kan for å bidra til at de vil få et så godt liv som mulig. En god jobb for meg er når jeg på en måte får brukt kunnskapen og erfaringen jeg besitter. Altså jobbe faglig som miljøterapeut, det er viktig for meg. For det meste jeg gjør, det er gjennomtenkt. Det er ikke noe jeg bare finner på eller noe jeg lar flyte med. På institusjonen der jeg jobber, så jobber vi etter en metode. Det er mange institusjoner, og de jobber etter ulike metoder. Så da har du på en måte en tilnærmingsmåte på hvordan du jobber, og hvordan du skal møte ungdommene, og så har du ulike verktøy. Jeg vurderes som en ressurs og oppleves som en ressurs. Jeg får bruke liksom fagligheten min. Og at jeg har veldig god kollegial støtte, det er kanskje også en sånn alfa og omega for meg. Og det knytter seg inn mot da, når du ikke alltid får feedback med en gang fra kanskje det direkte arbeidet du gjør, så har du kollegial støtte som minner deg på da, hva du gjør og hvorfor du gjør det. Det er jo ikke sånn at jeg alene eller Jon alene, at vi sitter og hjelper ungdom, og så blir det bra. Vi er jo mange, mange folk da. Men når vi spiller sammen og hjelper ungdommene inn i normalitet, da, inn i et fellesskap, og gir det, hjelper til med å få det mestring, og vi ser at de er trygge på oss, og stoler på at den hjelpen vi gir faktisk er fordi vi ønsker dem vel, så ser jeg at det funker. Vi får til det. Og det er noe av det morsomste jeg vet. Da elsker jeg denne jobben her. Det som ligger i ordet omsorg for meg, det er på en måte trygge rammer. Omsorg for meg handler om å ha det lille ekstra da, av tid. Men så er det også noen ganger å kunne ta en slags ledelse i noens liv. Det å gi omsorg. Altså være en som kan på en måte rydde litt i tåka eller vise en god vei å gå for de som trenger det. Da. Omsorg er for meg å se forbi de litt mindre fine sidene. De sidene som kanskje er litt vanskelig å ta imot, men så må man rett og slett bare se forbi de. Se at de er noe helt annet. Jeg tror min jobb og våres jobb er å tro på ungdommene. Fremtidig tur på seg selv. Det handler jo egentlig litt om den historien jeg har da. At jeg kommer på et ungdomshjem som 14-åring. Og den omsorgen jeg fikk der er jo grobunnen for hvem jeg er i dag da. Og at jeg fikk folk rundt meg, fagpersoner som så meg. Og som forstod meg, og som virkelig ville. Så det tror jeg er viktig at vi tror på ungdommene. De ungdommene vi har da. Fremtidens helter.